V65 fra Bjerke denne onsdagen omsatte for 4.650.089, og superhoppa Ulsrud Thea, hun var omgangens største favoritt til å vinne. Hun startet i den første avdelingen, hun var langt foran de andre hele oppløpet ned en ordentlig kanon er hun Ulsrud Thea. Hun vinner på ny som kjempefavoritt, og bongen har vært 18 kroner etter første avdeling. En annen seiersmaskin skal vi hilse på i V65 med to Bokli Vind. Hesten til Geir Flåten leverer et nytt pangløp. Favoritten vinner rett markering av hest nummer 1. Nummer 2 Brush Odin galopperte som mulig vinner i siste sving. I den tredje avdelingen så fikk vi det første favorittfallet, for nummer 5 Tristar Marci er en herlig fireåring. Lennart Beverhold Meier, Frode Hamre trener Vidar Hoop, kuske femtevalget Tristar Marci, som gjør at bongen har vært 170 når vi er halvveis i V65-runden. En herlig oppløpsduell fikk vi mellom nummer 4 Steinrik og nummer 12 Mino i V65-4. Steinrik, han selger seg dyrt, men andrevalget Mino fikk det fine løpet, slår seg forbi. Et andrevalg vinner, bongen har vært 517. Den store favoritten Bruno Di Quattro, han hadde innerspor i V65-5. Frode Hamre lirket han ut et spor. Tidlig i løpet kjørte seg til tet runden igjen. Favoritten vinner. Verdien er 654 før finalen. Og da skulle vi få se en ny herlig vinner fra Frode Hamre. Helt til venstre i bildet så sylspurter Viva La Diva Rik, som i den andre Hamre-starten er sterkt forbedret. Fjerde valget vinner. Utbetalingen skyter litt i været med et fjerde valg i den siste avdelingen og lander på 2930 kroner. Hadde du fem rette, ja da får du 86.